open this gate. Mitt navn er Kirsti Kolle Grøndahl. Jeg har nå hatt en lang samtale med Ivar og fortalt om livet mitt. Fra vi flyttet til Finnmark, via Fredrikstad og Røyken, til jeg nå er endt opp som pensjonist i Drammen. Det har vært et innholdsrikt liv. Gjenreisningstiden i Finnmark var krevende for mine foreldre, og der fikk jeg også min lillebror, som jeg var uendelig glad i, og som levde til han var 35 år, og som var mongoloid, i tillegg til at han hadde mange andre sykdommer. Det preget mye av livet mitt. Fredrikstad skal jeg ikke si så mye om. Så ble jeg radikal, og jeg ble særlig opptatt av kvinnesak og atomvåpenspørsmål. Og jeg tilhører jo den generasjonen hvor kvinner gikk ut i arbeidslivet selv om de hadde små barn. Og det merket jeg sterkt i Røyken da jeg kom inn i kommunepolitikken og kjempet for barnehager. På Stortinget har jeg vel ryddet opp en del i Stortingets arbeid. Jeg har vært med på mange viktige vedtak, for eksempel om utvidet svangerskapspermisjon for kvinner. Og da den perioden var over, fylkesmann i Buskerud, som jo har ansvaret for å se til at kommuner og folk og institusjoner følger loven så godt de kan. Og hvis de ikke kan, så får de altså påpekning fra fylkesmannen.